Hvis de nu trenger seg vei, kan vi i hvert fall søke å sperre av slik at de ikke går over til de farligste stoffene. Jeg ser et lite problem i dette. Hvis man skal kjøre veldig hardt på å prøve å holde f.eks. marihuana helt ute, så må man jo presse farligheten av stoffet ganske sterkt, og kan kanskje lett gjøre det til en ytterligere lette veien over til enda farligere stoffer. At man setter et likhetstegn mellom marihuana og det farligste. Og så vil man vel muligens kunne si at ja, nå har jeg jo først begynt på den veien, så kan jeg fortsette med resten av alfabetet. Man kan vel klare å holde legemidlene utenfor det norske samfunn. Men det er ikke så sikkert man kan være fullt så effektiv når det gjelder marihuana. Og det bør man vel være oppmerksom på når man diskuterer videre.